Kjære sykepleiere, gratulerer med dagen. Velkommen til webinar. Mental Health Nurses Day er en internasjonal merkedag for sykepleiere, og i dag er det den sjette markeringen siden dagen ble grunnlagt. Tilsammen så utgjør dere den største arbeidsstyrken globalt. Cirka 300 000 sykepleiere og spesialsykepleiere jobber innen psykisk helse. Verdens helseorganisasjon har fremmet betydningen av kompetanse innen psykisk helsevern blant sykepleiere som en hovedaktør globalt. Og utfordringsbildet kjenner dere. En pasientgruppe som i snitt har redusert levealder. Vi ser økende psykisk stress hos barn og unge. Vi har vedvarende høye tall knyttet til både selvmord og overdoser. Og psykisk uhelse er både stigmatisert og nedprioritert, og det gir motivasjon til å jobbe videre for å endre på nettopp det. Arbeid med psykisk helse, rus og avhengighet er et felles ansvar i hele helsetjenesten. Sånn sett så burde denne dagen vært en merkedag for alle sykepleiere. Vi har pasienter som er innlagt i psykisk helsevern, mens andre igjen vil være innlagt i somatiske sengeposter, møte på legevakt eller har behov for oppfølging i de kommunale helse- og omsorgstjenestene. Vi har et kjempepotensial i å sørge for mer sammenhengende tjenester, mer og bedre faglig samarbeid, og dermed også mer helhetlig oppfølging av pasienten. Som sykepleier så føler du deg nok så maktesløs også når du for 12. gang får samme pasient innlagt på medisinsk avdeling med organsvikt, etter at pasienten i rus ikke har makta å ta vare på seg selv og dermed blir alvorlig somatisk syk. Eller på intensivavdelingen, hvor jeg har jobbet en del år, der pasienter legges inn etter selvmordsforsøk eller alvorlig selvskading. Så poenget mitt er, kompetanse på psykisk helse trengs overalt, både i sykehus og i kommuner, og med en naturlig plass også for sykepleiere i tverrfaglige team på tvers av nivå. Gode helsetjenester, det handler om samarbeid på tvers av sektorer og tjenestenivå. Felles for alle vi møter er at de trenger vår kompetanse. De trenger vår handlekraft. De trenger god sykepleie for å mestre hverdagen, både helsa og livet. Landsmøtet vedtok å videreføre en satsning innenfor psykisk helse og rus. Og det er jeg veldig glad for. Vi skal fronte og tydeliggjøre sykepleierens plass og pasientens behov for god og kompetent sykepleie i lag. Ny master i psykisk helse, rus og avhengighet vil bli en avansert, spesialisert utdanning nettopp for å styrke og utvikle tjenestene til mennesker med sammensatte hjelpebehov. Første kull er klare til start på Lovisenberg til høsten hvis NOKUT-godkjenningen går i boks, og det krysser vi fingrene for. Hvis regjeringen skal lykkes med opptrappingsplanen sin for psykisk helse, så er det helt avhengig av å tydeliggjøre, synliggjøre og ta i bruk sykepleieren sin kompetanse i alle deler av tjenesten. Så nå gjelder det å sikre utdanningskapasitet og styrke kompetansen. På tampen, ny stortingsmelding på akuttmedisin handler ikke bare om blålys og hjertestans, men også om psykisk helse og rus. Når psykosen tar overhånd, når overdosen inntrer, selvmordstankene blir sterke og angsten blir uhåndterbar, da haster det. Norsk Sykepleierforbund gir høringssvar i disse dager, og vi er tydelige på at vi ønsker å styrke akuttilbudet og vurderingskompetansen innen psykisk helse, for det trengs vurderingskompetanse på psykisk helse og rus i legevakt og akuttmottak. Det trengs god organisering og riktig utstyr for å ivareta somatiske komplikasjoner i akutte tjenester innen psykisk helsevern. Og det trengs tverrfaglige team som i størst mulig grad kan være i forkant av akutte hjelpebehov. Her vil sykepleiere og spesialsykepleiere med helhetlig kompetanse og kunnskap om psykisk helse, rus og somatiske sykdommer i alle deler av helsetjenesten spille en viktig rolle. Gode helsetjenester er et felles ansvar. Og til slutt, jeg vil berømme Spor, og det Espen, for å markere denne viktige dagen på vegne av oss alle. Nasjonalt
og internasjonalt. Tusen takk for jobben faggruppa gjør, og for innsatsen til hver og enkelt av dere som er helt fremst. God faglig fornøyelse med programmet for det her webinaret, og igjen, gratulerer med dagen, og takk for oppmerksomheten. It's a pleasure to celebrate this day with you today, this Mental Health Nurses Day 2024. And congratulations. And it's wonderful to see so many of you virtually today from Brisbane, Australia. So I'm going to share my screen today to share my presentation. So just give me 1 second as I pull that up. Fantastic. I have one of the greatest jobs in the world. I have the ability to actually engage with nurses all over the world, to share their stories, to share their expertise. And it's a privilege, it's exciting, and it's an amazing opportunity to hear their stories, to hear their challenges, to hear their issues, but to talk with them and to also say, this is how we could do things better. From Sierra Leone to nurses work in the Ebola crisis, through to nurse vaccination in the Cook Islands, through to grief counselling in Taiwan. We have so many areas that we can tell just constant stories. And one of those stories that kept coming up was particularly the role that mental health nurses played. And I started to get a number of stories, particularly from innovative roles, such as the flying mental health nurse working to address outback suicide in Australia, or working in palliative care regions and the psychosocial well-being of different individuals. And so I'm pleased to say that, you know, we have this amazing global community of nurses that are really well connected. And one of the reasons that I say this is that we have this amazing ability, although there are so many challenges, despite some of the negativity that we constantly hear, what starts here can change the world. I am constantly hearing stories about how things are starting to progress, whether it be legislation to improve nurses' access to prescriptive authority or advanced practice, through to improving new models of care, the innovations to address how things can be done differently. And this is a particular area that needs further urgent work in it. One of the recent special rapporteurs for the United Nations wrote an exceptionally powerful report on the state of mental health around the world. And this was done back in 2016-17. And it was one of the most powerful reports that I think I've ever read, particularly in its implications in relation to the future of mental health care. And he started this very simple sentence, and he said, we need little short of a revolution in mental health care to end decades of neglect, abuse, and violence. What he was particularly concerned about was the reductionist biomedical model of care that was being perpetuated in many parts of the world. And for this particular report, and it's worth reading if you ever have the chance, to look at how does it impact our practice, but more importantly, how does it impact the world in terms of how we deliver care. But I also want to put this into the context of what is happening currently in the greater nursing workforce as well. And so what are some of those big challenges? We know, for example, that we have around 29 million nurses around the world. But there's a recent report from in the Lancet Commission looking at, if you were to actually apply universal health coverage with an index of 80 out of 100, so a minimum level of service of 80 out of 100, which means that you're offering primary health care and other accessible services, then you would need at least another 30 million nurses, almost doubling that workforce. And we know that there are great big challenges already with professional practice barriers, heavy workloads, and limited investment. So
How does that actually translate into particularly the nursing workforce? And what are some of the information that we found out? And how does this impact on the guidelines? Well, currently there are estimates that ICN has developed in partnership with WHO, was that we think that there is around 300,000 mental health nurses globally. But the distribution of nurses is highly variable, with some as low as 0.4 mental health nurses per 100,000 population, all the way through to nearly 30. And what does this actually translate into? Nurses make up around 44% of the mental health workforce. So it is the largest of all workforce in all regions. So it has this enormous ability to transform healthcare. But some of the big challenges are that we still have a huge unmet need globally. They estimate between 76 and 85% of people with severe mental health disorders have no access to treatment. Correspondingly, within high-income countries, that's around 35 to 50% of people have no access to care. And this costs huge amounts of money. And we know that there is very little money actually spent in this particular area, often around 2% of the health budget, or as little as $2 per person per year. But if we can actually do this differently, there is the ability for having significant changes, particularly in the terms of big gains or return in investments that can be made. So what did we find in relation to the mental health nursing workforce? Well, some of the things that we found were this huge uneven distribution, which we sort of mentioned before. We know that there's variation, particularly with advanced practice in this area. And we also know that not all countries are actually looking to invest and develop workforce plans or increase the number of mental health nurses. And one of the things that really concerned us, particularly at ICN, was this issues, particularly around nurse education, whether it be all nurses in the undergraduate preparation. And what we found was very concerning to us in the sense that nearly half of those nurses, half countries that we actually worked and engaged with, did less than 80 clinical hours in a mental health care setting in their undergraduate study, which reduces that pipeline of people wanting to move into that profession. And we thought that it was also concerning because each nurse at some stage in their career will be, you know, it's going to be part of their daily care and their roles and responsibilities. The other issue that we also found was that many people are often in the acute care facility, sort of working in models of care that aren't always optimal or best that we would suggest. And so we had this key issue in relation to not only the limited number of clinical hours, clinical placement hours, but also the type of clinical placements that we were going for. The other concerning bit was that many countries not only didn't have clinical exposure, they also didn't have theoretical competencies attached to this as well. And we obviously are aware of all of the benefits of having clinical placements. You know, it's that pipeline for workforce. It's reducing stigma. It's improving health outcomes through appropriate interventions. It's improving the skills of all nurses. And so we were very concerned by those kind of issues. So we recognize that there was an issue with the pipeline of number of nurses progressing in this career. We recognize the challenges in developing the workforce, the lack of investment, and the need to transform education. So we came up with this with a number of the authors to actually go from just moving on from the workforce to developing guidelines. The reason that we think guidelines are important is because it enables us to change and transform health policy. So, for example, we've done this particularly with nurse practitioners and other advanced practice nurses, with prescriptive authority, and also with nurse anaesthetists. And we're seeing now significant changes in countries around the world as a result of being able to have a standardized set of guidelines that people are able to refer to facilitate that common understanding, to encourage the development of policies and plans related to this specialty area.
but also to improve consistency and ultimately health outcomes of the people that we serve. Can I just ask quickly, is the screen definitely sharing? It's all coming through. There's no issues with the sharing of the screen. No, it's perfect, David. Thank you. Excellent. Excellent. So with the guidelines, we also wanted to make sure that it's covered at a broad spectrum. We believe that it's relevant to all nurses, but as well as particular emphasis on mental health nurses, and then also to advanced practice mental health nurses, and obviously has implications as well for leadership as well. So we believe that there was that this applies not just to one specific group, but has a broader implication as well. And so one of the very first things that we did is come up with a description of mental health nursing to try and have some form of standardization. And so being able to describe it and make sure that we have very commonalities when it comes to practice settings, when it comes to the characteristics and the scope of practice. The work was informed by particularly three leading experts. Espen was one of them. So if there's anything wrong in the guidelines, it's probably Espen's work. So, but these guys worked incredibly hard to make sure that the quality of the report is the best that it can be. But in addition, we also went out to a large number of stakeholders, and we also had a large number of reviewers as well to make sure that the consistency was correct. One of the things that we really wanted to emphasize was placing a high value on education and the continuing professional development of nurses. We wanted to say that this is a critical juncture. We know that continuing professional development is often not invested in with nurses, and that is particularly concerning, particularly as we try to reduce key issues around poor care. We really wanted to support competency-based education and ensure that there was the curriculum had a combination of both theory and clinical practice, and that we also wanted to make sure that it wasn't just within the acute care sector, but in a range of settings. Whilst we recognise that that might be difficult to achieve, we wanted to make sure that that there was an understanding that the role goes across an entire continuum rather than just an inpatient acute care setting. One of the things that we're very passionate about and working with the United Nations and with the World Health Organization is to make sure that there's also a rights-based approach to care. And the second thing we were heavily involved in was the Lancet Commission. And we wanted to ensure that we include people with lived experiences in the design and development of various products, and particularly within education. In the guidelines, we were able to justify some of the key evidence that is out there. I mean, there is a plethora, but in summary, we were virtually coming up with three key points, and it very much aligns to that quadruple aim of care, that you're able to improve the quality and health outcomes by improving access to care. It promotes person-centered care or people-centered care. It improves that cost effectiveness or value for money. But one thing that I didn't actually put on there is the fourth thing, which it improves the satisfaction, particularly of the nurses that work in these areas. So it improves that provider experience as well, which is so vitally important at this stage. And the reason for that is there's this great quote that is summed up by Mark Britnell, is how can people deliver compassionate care if they are not cared for too? We recognize particularly the mental health and well-being of nurses is particularly stressful or problematic at this point of time. We recognize that there are significant challenges across the spectrum with the mental health of nurses. And in some studies, we see that there's also a fourfold difference to that of the general public. It's four times worse than that of the general public.
which means that there's issues around burnout, fatigue, and intention to leave the profession. So at ICN, we call for that investment in nursing to actually start to acknowledge and work on this, because there are actually little amounts of research, particularly relevant to nurses, about improving health and well-being in our particular profession. We actually launched the guidelines in a couple of weeks. I think it's 2 weeks now. We currently have around about 700 people who have signed up to attend the launch of the guidelines. We will have some high quality speakers. We'll release the agenda shortly. We will have a consumer, Graham Thorncroft, the head of the Lancet Commission, some WHO representatives and others to come and be there on that day and to present as well. So if you would like any more information, please don't hesitate to contact me. I want to end by actually once again thanking the Norwegian Nurses Association and particularly Espen for his ongoing support of the development of the guidelines and other things. This is your country has been an absolute leader in supporting this to happen globally, and I value that, and at ICN we truly value that as well. And the amount of input that you've had to make a difference, particularly at the World Health Organization and international bodies, has been absolutely profound and should not be understated. You do have the ability to change the world, and people within the organization are doing that. And I'd like to say a special thank you and congratulations. Mitt navn er Per Sverre Perseth. Jeg er psykiatrisk sykepleier og høyskolelektor ved Lovisenberg Diakonale Høyskole, og har blitt bedt om å presentere litt av det som er innhold i masteren som vi skal nå starte opp til høsten, forhåpentligvis som sagt, og psykisk helse, rus og avhengighet. Nå sa Gro litt innledningsvis kort litt om det som er tenkt og bakgrunn med studiet, men jeg går gjennom det. Jeg tenkte jeg skulle ha en liten innledende introduksjon, og jeg går litt inn i tematikken og litt av bakgrunnen for innføring av utdanningen, og det er jo litt overlappende både med det som nå er sagt på engelsk og det som da Gro sa innledningsvis. Men gratulerer med dagen. Det er flott å kunne markere en dag som er for psykisk helse og utdanning. Jeg har, altså, dette var jo forsiden. Jeg har mest slides der jeg har med bilder av Lovisenberg Diakonale Høyskole. Men jeg har noen ting å si av det som jeg har å tilby. Og bakgrunnen for dette styret, det er jo som mange kjenner til, og det er allerede nevnt, men det er denne kompleksiteten som sykepleiere møter knyttet til personer med psykiske lidelser, med rus- og avhengighetslidelser. Og som også Gro nevnte, det er kjent høy dødelighet. Det er høy dødelighet av overdose, og det er kjent høy dødelighet ved selvmord i Norge. Det er også kjent tidlig død med psykiske lidelser generelt, eller ruslidelser, men også på grunn av andre årsaker, andre sykdomsårsaker i denne gruppen mennesker, i sammenligning med resten av befolkningen. Mange av de personene som har komplekse tilstander med psykiske lidelser, somatisk sykdom, de har det, mener jeg, og de har dårlige sosioøkonomiske levekår. Det påvirker hver for seg, og det påvirker sammen i en negativ retning. Og i bunn og grunn så handler det jo om helse. Somatisk helse hos pasienter med psykiske lidelser, det kan noen ganger føles i hvert fall som blir neglisjert. En viktig årsak kan være mangel på kunnskap hos helsepersonell og manglende interesse for de kroppslige problemene med psykiske lidelser. Som en følge av det så kan pasienter med psykiske lidelser, de kan bli gående i lang tid med uoppdaget alvorlige somatiske sykdommer,
Det er jo en ting som kan være, og det kan være i primærhelsetjenesten, eller det kan være i spesialisthelsetjenesten, at det er et tilfelle. Det er spesielt bekymringsfullt, all den tid det er betydelig økt sykelighet, som sagt, og dødelighet med bakgrunn i i somatiske sykdommer. Noen sykdommer, altså, min bakgrunn er fra akuttmedisinsk avdeling, som skjønte Gro også, og det har jobba med inn mot pasienter innlagt med mye somatiske skader, i tillegg til psykisk uhelse. Det har jo da vært alt fra hjerte- og karlidelser og diabetes, infeksjonsproblematikk og sykdommer. Det er jo lungesykdommer, og det er overvekstproblematikk. Kjente problemstillinger for mange. Likeledes er det økt risiko for utvikling av psykiske lidelser, og kanskje spesielt depresjon i kjølvannet av å få en somatisk sykdom. Det gjelder de som er nevnt, men også ved f.eks. nevrologiske sykdommer og endokrinologiske sykdommer, og kanskje også ved langvarig smerteproblematikk, som alene er en alvorlig faktor for depresjon. Og det er viktig å være klar over en rekke medisiner som brukes i psykiatrien. Den har jo somatisk bivirkning. Også er det mange medisiner som brukes ved somatisk sykdom, som kan ha en bivirkning som kan gi symptomer på psykisk lidelse eller uhelse. Så derfor, sier jeg liksom, derfor er utdanningen må gi økt vekt på vurderingskompetanse. Også et ord som Gro sa. Litt mer om bakgrunnen, veldig kort, men det ble oppretta en forskrift i 2022. Forskrift om nasjonal retningslinje for masterutdanning i sykepleie innen psykisk helse, rus og avhengighet. Da er det bakgrunnen for navnet for vår master, psykisk helse, rus og avhengighet. Og dette er grunnlaget for mye av innholdet i masteren, den forskriften som kom da. Og målet er å kunne utdanne kandidater som kan gi avansert sykepleie for å bedre levekår og gi økt livskvalitet og livsforlengende for mennesker som har utvikla eller står i fare for å utvikle psykiske problem, psykiske lidelser, rusproblematikk eller andre avhengighetsproblem eller lidelser. Det er også da ønsket å ha utdanning av sykepleiere for mennesker med akutte og langvarige plager og lidelser relatert til psykisk helse, rus og avhengighet. Så denne utdanningen er tenkt å vektlegge det forebyggende perspektivet og sykepleie til mennesker med sammensatte tilstander, blant annet med psykiske helseutfordringer, rusrelaterte helseutfordringer og somatiske sykdommer i kombinasjon. Og så ble det nevnt fra forrige foreleser en del om WHO og FNs erklæringer, men det er nå greit å merke seg de menneskerettighetserklæringene som er lagt og som er gitt. Og nevner iallfall den fra NIM, som er Norges unnskyld, det der Norges institusjon for menneskerettigheter, står det for. De har en egen erklæring i forhold til rus og rettigheter som er kommet nå i år, som er også en viktig milepæl å legge til. NSF har jo også jobba lenge for dette feltet, og denne utdanningen også for seg sjøl og spesielt. NSF påpeker også i forhold til menneskerettigheter dette med at psykisk helse er en universell menneskerettighet. Å få hjelp til det, og menneskerettighetshensynet må være førende for all psykisk helsehjelp. Det er fint, skal vi se. Det går da bare videre, siden det ble sagt fra forrige en del om menneskerettigheter og WHO.
Det er oss som storbycampus. Så hvem er vi, og hva kan vi tilby? Tenkte jeg var en sånn intro der. Det viste seg at det er behov for sykepleiere med utvidet breddekompetanse innen psykisk helse, rus og avhengighet. For alle aldersgrupper, både i spesialisthelsetjeneste og kommunale helse- og omsorgstjenester. Ved kompliserte og sammensatte pasientsituasjoner så er det behov for sykepleiere som kan ta et utvidet ansvar for helhetsvurdering, og altså da kunne gjøre ha en vurderingskompetanse. Det er stort behov for å forbedre tjenestene som vi jobber i, og vi må sikre at pasientene og brukerne og pårørende får kunnskapsbaserte og personsentrerte tiltak. Så hva tilbyr vår masterutdanning i storbycampusplanen? Dette tilbudet er et utdanningstilbud som skal delvis være Det skal være deltidsstudie. Kan begynne med det, som er et fleksibelt læringsdesign. Det har vært et læringsdesign som kan være noe vanskelig å forklare alltid, men det er altså da inngangen til det som da er å få Som Kunnskapsdepartementet forklarte som et tilbud med flere utdanningsdesign for hvordan læringsaktivitet skal gjennomføres. Altså hvordan vi legger opp selve studieplanen og gir et tilbud som kan være fleksibelt for student, arbeidsplass, og at de kan da få lov til å studere fra der de kanskje bor. Og at det er en del digital undervisning. Og at det skal gis både som digitalt, men også at det kan foregå noe lokalt. At en skal tilstrebe å kunne ha noen lokale campus hvis det lar seg gjøre. Så studentene i større grad kan bo hjemme da. Og ta deler av studiet der de bor, og det planlegges å bygge opp studiet sånn at emnene bygger seg oppå hverandre og får formet masteren fra start til slutt. Og innenfor hvert emne så skal det være rom for en egen fleksibilitet. Og når det hvordan det skal gjennomføres, noe med å tilby da varierte aktiviteter i en digital plattform. Og da betyr at da kan studenten ofte selv gjøre på forskjellige tider de oppgavene eller de kravene som stilles i studieplanen. Noen kan gjøre det på kveldstid, og noe kan gjøres på dagtid, og du kan tilpasse familieliv og arbeidsliv ellers så mye som mulig. Det er selvfølgelig da noen obligatoriske krav også. Det vil også komme inn praksis i utdanningen. Og der vil det bli i mindre bruk av de Der er det altså fokus på Unnskyld, jeg skulle bare nevne det med bruk av digitale hjelpemidler. At det i seg sjøl er en læring og kan være med å styrke studenten til kommende arbeidslivet, det å ha hatt en digital utdanning. Det som er målet, og som vi ønsker mest av alt, det er jo å utdanne studenter til å og sykepleiere til å få kompetanse til å identifisere kunnskapshull, utvikle kunnskapsbasert praksis i eget ansvarsområde eller arbeidsområde. Delta i sykepleierfaglig og kanskje tverrprofesjonell forskning i masteren. Og at vi har en tro om at etter en endt utdanning så vil det være aktuelt for sykepleiere med denne utdanningen å kunne jobbe innen både kommunale helsetjenester og omsorgstjenester, spesialisthelsetjenester, ikke minst, og da også f.eks. med tverrfaglig
spesialisert rusbehandling, TSB. Det er jeg er så redd for å bruke opp tiden min, men jeg fikk det er jo innenfor eget arbeidssted nå en tenker at utdanningen skal rettes imot, at den har bruk for det der du jobber, og at du kan være med og styrke det faglige arbeidet på din arbeidsplass. Jeg tenker at jeg skal vise den siden her. Her er vår nettside. Den forklarer og viser til mer enn det jeg har sagt nå, og der er det også noen kontaktpunkt eller personer du kan, hvis du har flere spørsmål. Det er mail, telefonnummer nederst på disse nettsidene våre, som må gjerne brukes, og så ta kontakt, og vi vil gjerne svare så godt vi kan, og ta imot nye studenter til høsten, og det ser vi veldig frem til. Vi har jobbet mye med programmet og innholdet, og vi ser nå klare konturene av at dette skal bli spennende og nyttig til helsetjenestene som vi jobber i. Avslutter med å si gratulerer med dagen igjen. Takk for meg, og takk for muligheten til å få presentert vårt studie som skal starte opp til høsten. Spesialsykepleierkompetansen, avgjørende for gode tjenester til mennesker med psykisk helse og rusrelaterte utfordringer i kommunene. Det var en vanskelig overskrift. Men overskriften er veldig riktig, og den er viktig, og det skal jeg komme mer tilbake til. Først kort om meg og min bakgrunn. Jeg heter Lene Hansen Gregersen, ferdig utdannet sykepleier i 1988. Psykiatrisk sykepleier i 1997. Vi var det siste kullet som bare var sykepleiere. Jeg har en master i barn og unges psykiske helse. Men i dag har jeg mest fokus på tilbudet til de voksne i kommunen, selv om jeg kunne snakke mye om barn og unge også. Jeg har helseledelse for ledere i kommunehelsetjenesten, og jeg har en videreutdanning i oppmerksomt nærvær og mestringsfremmende kommunikasjon. Også er jeg kursleder i VIVAT, førstehjelp med selvmordsfare. Jeg er veldig opptatt av selvmordsproblematikk. Det var en dyp og hengivende kjærlighet til Porsanger, til Finnmark og ikke minst til kommunehelsetjenesten, som forklarer hvorfor jeg har vært ansatt i Porsanger kommune siden 1992. Jeg startet min sykepleierkarriere i somatikken, men så gjorde en alvorlig lateksallergi til at hvis jeg skulle fortsette i sykepleieryrket, som jeg er veldig glad i, så måtte jeg velge å jobbe med den psykiske helsa til folk. Og jeg har aldri angret. Det har vært spennende, det har vært lærerikt, og det har vært meningsfulle arbeidsdager. Og hva har skjedd alle de her årene? Vår 1997 så la regjeringen Jagland frem stortingsmelding nummer 25. Åpenhet og helhet. Det var den første stortingsmeldingen som i hovedsakelig var via det psykiske helsevernet. Det skulle legge grunnlag for bedre og mer sammenhengende tjenester. Regjeringen Bondevik frem og så forslag til en opptrappingsplan. I 1999 vedtok Stortinget opptrappingsplan for psykisk helsevern. Da het det at tjenesten skulle styrkes, og særlig skulle de psykiatriske sykehusavdelingene, DPS-ene og poliklinikkene styrkes. Når opptrappingsplanen var ferdig, så skulle man ha 6565 døgnplasser i voksenpsykiatri. Vi vet hvordan det her gikk. Allerede i 2009 var det bekymring for færre døgnplasser. I 2020 var antall døgnplasser i Norge 3284. Vi har altså i dag bare halvparten av antall døgnplasser som opptrappingsplanen den gang da mente var nødvendig. Befolkningen har økt med 20%, døgnplassene har gått ned med 60%. Og en stadig større andel av de her plassene er belagt med personer som er dømt til tvungen psykisk helsevern. Det blir med andre ord færre plasser til de menneskene som ikke har gjort noe straff.
2018 var det lansering av pakkeforløp, som etter hvert endret navn til nasjonale pasientforløp. Hvis dere har lyst å lese mange fine ord om psykisk helsevern, så les om de her tingene her. Da helseminister Kjerkol holdt sykehustalen sin både i 2022 og 2023, så sto det psykiske helsevernet øverst på prioriteringslista ifølge henne. Aktiviteten skal opp, ventetiden skal ned. Regjeringen sier de skal ha en satsing på 3 milliarder kroner over 10 år. Kjerkol lover flere sengeplasser. I forrige uke hadde VG en artikkel der de skrev at 55% flere har henvendt seg til pasient- og brukerområdet om psykisk helsevern de siste 5 årene. Det kommer frem i deres årsmelding. Og jeg har lyst til å nevne to utdrag fra denne artiklen. Det første, pasienten har fått avslag fra DPS. Fastlegen ønsker å påklage avvisningen, men rekker ikke å klage inn frist, og ny henvisning må sendes. Denne avvises også. Det andre anonymiserte utdraget fra 2023 er, pasienten henvises DPS, men henvisningen er avvist med begrunnelsen av at symptomene ikke er sterke nok. Pasienten får ikke komme tilbake til jobb før symptomene er mindre. Dette er den virkelige verden. Og i den virkelige verden ute i kommunene, der jobber vi spesialsykepleiere. Og vi møter de menneskene her som ikke det er plass til noen steder ute i kommunene. Og det vi vet er at tilbudene varierer veldig sterkt, uavhengig av hvilken kommune du hører til. Men jeg tenker, Kjerkol og alle dere andre, nå har politikerne holdt på i over 25 år. De har holdt på i årevis en evig diskusjon om sengeplasser, poliklinikker, og ventelistene blir bare lengre og lengre, og det virker som det tilbudet blir bare dårligere og dårligere. Jeg tenker at nå må vi satse på kommunehelsetjenesten. Vi må rett og slett hjelpe mennesker med å mestre livene sine der de bor i mye større grad. Det er ingen grunn til at det ikke skal fungere. Det vil bli en bedre tjeneste, og vi vil få mye mer helse for hver krone. Her i Porsanger hadde vi et prosjekt med noe som heter psykiatrisk legevakt. Grunnen til at vi hadde det var for å rekruttere leger til kommunen. Dette prosjektet var en suksess. Det var en suksess jeg dessverre ikke har tid å si noe mer om. Men det jeg skal si noe mer om er hvorfor jeg mener at dette vil fungere. Jo, det er fordi at vi har dere. Vi har de psykiatriske sykepleiere. Jeg spurte vår kommuneoverlege hva han tenker om at en spesialsykepleierkompetanse er avgjørende for gode tjenester til mennesker med psykisk helse og rusutfordringer i kommunehelsetjenesten. Han svarte spontant, det er jo innlysende. Etter muskel og skjelett, så er det den psykiske helsa som er den største årsaken til at folk kontakter fastlegen. I mange kommuner så er fastlegen helt avhengig av et samarbeid med oss psykiatriske sykepleiere for å yte en god tjeneste. Vår yrkesgruppe er ofte, etter min mening, urettmessig blitt kritisert for at vi er for opptatt av omsorg. Omsorg handler om sensibilitet, omtanke, medfølelse og det å se de her menneskene vi skal hjelpe. Der er vi unike. Og jeg tror ikke vi kan møte mennesker med rus og psykiske helseplager uten å ha med oss omsorgen. For meg er det å bli møtt med omsorg i stor grad avgjørende for tillit. De som strever aller mest av våre pasienter, enten det med rus, psykisk helseutfordringer eller begge deler, hvor mange av dem har ikke opplevd svikt fra de som skulle gi dem omsorg? Og som skulle sikre dem en god omsorg? Mange av dem er ikke bare sviktet av sine nærmeste, men også av hjelpeapparatet. Og de blir fremdeles sviktet. Ute i kommunene så møter nok vi de menneskene som er sviktet mest. Vi som har tro på omsorg, vi vet at vi må bruke tid for å bygge opp tillit for å kunne være en god hjelp.
Det er vi psykiatriske sykepleiere gode på. Vi er ikke bare gode, vi er knallgode. Vi er gode på å møte de menneskene som har den tøffeste hverdagen nesten hver eneste dag, der de bor. Ansvarlig redaktør i Sykepleien skrev i en leder i 2021 at mennesker med psykiske lidelser har en levealder på nivå med befolkningen, som befolkningen hadde for 100 år siden. Vi andre har fått 10-15 år lengre liv. Denne gruppa dør 10-15 år før resten av befolkningen. Av somatiske sykdommer som i stor grad kan behandles og forebygges. Dersom vi inkluderer selvmord og ulykker, er levetiden 15-20 år kortere. Det er triste tall, og vi vet i stor grad hvorfor tallene er sånn som de er. Det er fordi at somatisk sykdom i liten grad fanges opp. Mange av disse går ikke til lege med sine plager. De får en senere behandlingsstart, og i mange tilfeller et dårlig behandlingsresultat. Vi psykiatriske sykepleiere er nok dem som oftest møter disse menneskene. Vi besøker dem hjemme deres, vi har dem på kontoret, vi går en tur med dem, vi går på kafé. Ja, noen ganger har vi til og med tid å ta dem med på tur og grille en pølse. Vi har som den eneste yrkesgruppa en unik evne til å bruke det kliniske blikket både på den fysiske og på den psykiske helsa. Når vi kommer på hjemmebesøk til en vi kjenner og ser at pasienten er bleik og klam, så kan det like gjerne være den somatiske klokka vår som ringer, som den psykiske klokka. Jeg tenker at vår kompetanse er helt unik i forhold til de behovene som kommunehelsetjenesten har. Rus og psykiatriens hus har mange rom med somatiske helseplager. Og vi som kjenner til det her, vi åpner opp de dørene. I forhold til ruspasienter, vi kan stelle og observere sår og forebygge sepsis. Vi er gode på hygiene. Vi kan vurdere virkning, bivirkning og medisin. For halvannet år siden så var jeg på en konsert med Jan Eggum. Han hevdet at alle burde ha en psykiatrisk sykepleier i livet sitt. Min erfaring etter alle disse årene i kommunehelsetjenesten er at det er det mange som ønsker. Helsestasjon, legestasjon, skolen, barnevernstjenesten, hjemmesykepleien. Ja, mange av de kommunale helsetjenestene vil veldig gjerne ha en psykiatrisk sykepleier med på laget. Og jeg skjønner medarbeiderne våre godt, for vi er gode å jobbe tverrfaglig. Vi er dem som i mange kommuner representerer stabiliteten i krisetimen. Vi kan sorg, og vi kan kriser. Vi kan møte mennesker når den psykiske smerten er så stor at selvmord vurderes som eneste utvei. Vi trøster, vi støtter, og vi er ikke redd for tårer. For mange er vi den usynlige krykka i livet når livet har gått i vranglås. Vår kompetanse er helt avgjørende for en god kommunehelsetjeneste. Dessverre så viste SINTEF-rapporten fra 2022 at den største utfordringen man har i kommunehelsetjenesten er å rekruttere sykepleiere. I vår kommune så ansatte vi en psykolog, for vi fikk ikke ansatt psykiatrisk sykepleier. Men så unik og så ettertrakket av kompetanse som vi har, og som vi vet er så avgjørende, så må vi gjøre noe for å få de psykiatriske sykepleierne til å bli i kommunen og til å komme til kommunen. Det må satses stort på å få enda flere av oss for at vi skal kunne ivareta de utfordringene som vi kommer til å få fremover. Jeg har lyst å avslutte med å lese et dikt. Et dikt av en som heter Bratlund. Og det føler jeg er et dikt som passer som en hyllest til vår yrkesgruppe i dag. Og det heter «Jeg velger meg». Jeg velger meg de gode menneskene, de som har favn å by på og gleder å dele. De som tåler å stå med avgrunner uten å vakle. Jeg velger meg de gode menneskene som lever godt i livet mitt. Mennesker som har gått et stykke vei og som har lagt fra seg alle fasiter. Og som evner sette grenser, så man kan være trygg når man kommer. Jeg velger meg de gode menneskene til å dele dagene i livet mitt. Takk for meg! Gratulerer med dagen, alle sammen.
Espen bestilte et innlegg om pårørende og sykepleiere i et samfunnsperspektiv. Og uten å bruke for mye tid på å definere et samfunnsperspektiv, så vil jeg snakke om våre fellesnevnere, og det som bør bli våre fellesnevnere. Fordi at felles for oss er at det er vi som ser og opplever mennesker som er i dyp krise. Som noen aldri kommer seg ut av, mens andre heldigvis gjør det. Dere i lag med oss ser hvilken pris det har når det har vært brukt for lang tid på utredning, brukt for mye tvang og for mye medisiner. Vi ser hva manglende forebygging og lavterskeltilbud fører til. Og vi kjenner det alle på kroppen, både dere og vi pårørende. Opplever sorg og glede, og vi gjør det ofte hver for oss. Opptrappingsplanen som ble lagt frem i fjor med brask og bram, så sier det at psykisk helse er et av Støre-regjeringen sitt viktigste satsingsområde. Og de skal satse på tre hovedting. Helsefremmende og forebyggende psykisk helsearbeid. Gode og tilgjengelige tjenester der folk bor. Og tilbud til personer med langvarige og sammensatte behov. Espen og jeg har jo vært medforfattere på hvordan de kanskje driver på å si mot seg selv, i hvert fall på punkt 2. Men dette her skal nå måles i 8 punkter, der helsepersonell har blitt nevnt i 1 punkt. Og vi pårørende får en gang ikke lov til å være med. Det betyr at vi er nødt til å gjøre det som vi allerede gjør og på noen punkter, men må gjøre på flere. Vi er nødt til å slå hodene våre sammen og snakke felles sak der det går. For eksempel i de kommende planene som Stortinget har planlagt å komme i løpet av året, så kan vi tale felles sak, for eksempel når det gjelder å bidra til rekruttering. For det må jo være bra når ens pårørende snakker om den som utgjorde forskjellen for oss når ting var som vanskeligst i et rekrutteringsperspektiv. Man har jo lyst til å jobbe for å få lov til å gjøre en forskjell, uansett om man velge den utdanningen eller den utdanningen. Og vi i LPP, vi bidrar gjerne der vi kan. Så derfor, takk til dere som går de ekstra milene for de som vi er glad i. Takk til dere som tørker tårer og hører de stille skrikene. Vi ser dere hver eneste dag, og vi er takknemlige for at dere er på post 17. mai som julaften. Dere sykepleiere blir oftest våre nærmeste allierte, samtalepartnere og samarbeidspartnere. Vi vet hva dere ser og hører, for vi ser det sammen med dere. Og vi er sammen med våre når dere ikke er det. Det vi ser enten hjemme eller på institusjon, er ikke for sarte sjeler. Og vi har vel alle opplevd at det ikke alltid at samfunnet forstår. Pårørende vet hva dere ser, fordi at vi har sett det selv. I en debatt under Arendalsuka i fjor så kalte jeg dere de usynlige englene, som både pasienten og de pårørende er opptatt av. Som landsstyreleder så har jeg fått lov til å bli bedre kjent med Spor, og noen av dere som er engasjert der. Som pårørende har jeg også blitt kjent med noen, og jeg har alltid opplevd et samarbeid som både nødvendig og riktig. Fordi at de gode løsningene finnes som regel best hos de som har skoen på. Deres bidrag inn i debatten er viktig, og ofte mer jordnær enn vi kan oppleve fra andre profesjoner. Så kjære alle sammen, takk for at dere tar vare på de vi er glad i, og fordi at dere har valgt denne yrkesveien. Igjen, gratulerer med dagen.